Før ferie så pleide vi å dra til sjøen. Vi grillet og vi badet og spilte fotball. Eller, vi kranglet om fotball for at jeg heier på Real Madrid, mens søsknene mine de heier på Barcelona, så det kranglet vi mye om. Og så gir mamma meg en plastikkmappe som jeg stikker inn under genseren. Og så ser jeg meg i speilet. Men det går ikke an å se den under klærne, så den er trygg. Og jeg er klar til å dra på min første reise alene. Jeg husker at jeg tenkte at det kom til å bli rart å reise uten å ha noen å krangle med. Eller noen til å passe på meg. Men jeg er jo 16 år, så jeg er jo klar. Jeg kjente den plastikkmappen kaldt imot brystet mitt. Og mamma grein. Pappa sa at jeg ikke måtte være redd. Jeg ville jo ikke dra. Men armene mine de klemmer mamma og pappa, og føttene mine tar meg vekk derfra. Jeg skulle til Norge. For der bor storebror min. Og for å komme der til så må jeg ta følge med nabofamilien. For jeg må lure politiet til å tro at jeg er sønnen deres, og ikke en enslige mindreårige asylsøker. Vi kjørte gummibåt over havet. Og klærne mine var klissbløte. Og selv om jeg har på meg 6 gensere, så får jeg aldri varmen i meg. Men jeg lærte meg til å ikke kjenne på kulden. Og jeg lærte meg til å glemme. Så jeg glemmer følelsen av sult. Jeg glemmer følelsen av en varm dusj, og jeg glemmer følelsen av å sove. Og på det aller meste så sover jeg ikke på 5 dager, tror jeg. Jeg husker hvordan jeg lærte meg til å hvile mens jeg sto i kø. Og i et sånt venterom så fikk jeg lov å ringe til broren min. Og ansiktet hans var kornete på skjermen, men stemmen var kjent og trygg. Og jeg fikk han til å love at han skulle si til mamma og pappa at jeg levde, og at jeg var trygg. Så nabofamilien må jeg ikke miste av syne. Jeg kan fargen på alle jakkene. Jeg vet hvordan det ser ut når de går. Jeg vet hvordan skikkelsene ser ut på avstand. Men midt oppi alt kaoset så mister jeg de. Så når politiet kommer så er jeg alene. Og jeg husker jeg prøvde å se så voksen ut som jeg bare kunne. Men de arresterte meg. Og jeg kranglet og protesterte. For jeg visste ikke at jeg hadde kommet frem. Jeg visste ikke at jeg var i Norge, men det var jeg. Så etter en måned så har jeg kommet frem. I dag så har jeg tørre klær. Jeg har mat. Jeg får gå på skole. Og jeg har en sykt god seng. Men hver natt når jeg lukker øynene, så går jeg inn i det huset hjemme. Og så sitter hele familien min og ser fotballkamp i sofaen. Og så spiser vi mamma sin mat. Det føles veldig bra å drømme. Dette er historien til en 17 år gammel gutt fra Syria. Og når jeg hører den historien, så prøver jeg å fatte hvordan det må være å legge ut på en reise, helt på egen hånd, uten familien din, og uten å vite når du kommer frem, eller om du kommer frem. Og så får han meg til å tenke at dette kunne vært min lillebror. Og så får han meg til å tenke at barn på flykt, det er først og fremst barn. Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til fortellinger om flukt. Mitt navn er Tale Skybak, jeg er seksjonsleder i Redd Barnas Norgesprogram, og jeg har den store gleden av å invitere dere her i dag til Redd Barnas og Norsk Barnebokinstitutt til en kveld der vi setter fokus på fortellinger om barn på flukt.
Hver dag så leser vi i mediene om barn på flykt, og vi hører om tall og statistikk. Vi ser bilder av fullastede båter med flyktninger over Middelhavet. Og vi hører politikere både diskutere og argumentere om en streng og rettferdig asylpolitikk. Men alle disse barna som vi ser på bildene eller som vi hører om bak tall og statistikk, de har sine egne historier. Og nå så ønsker vi å fortelle historier om hvem barna er og hvordan de har det, både under selve flukten, men også etter at de har kommet til Norge. Filmen som vi akkurat så, den inngår i en serie filmer som Redd Barna har laget, der en rekke kjente personer har gitt sin stemme til å løfte fram historien til barn som har opplevd det å være på flukt og flykte til Norge. Redd Barna ønsker å fortelle barnas historier og se de barna som er bak tallene. Og i kveld så ønsker vi å fortelle flere fortellinger om barn på flukt, og vi skal også få innblikk i fakta om situasjonen for barn på flukt i verden. For aldri før så har det vært så mange mennesker på flukt i verden som det er i dag. 65 millioner mennesker cirka er på flukt i verden, og halvparten av disse er barn. Det å være på flukt, det strider mot barns grunnleggende rettigheter, deres behov for omsorg, stabilitet og beskyttelse. Barn som flykter fra krig og konflikt, de får barndommen sin satt på vent. Noen barn, de kommer til Norge som asylsøkere. Og når de kommer til Norge, så må mange av dem fortsatt vente. De må vente på en avklaring på sin situasjon, og mange får barndommen sin satt på vent. Redd Barna er en internasjonal organisasjon. Vi Redd Barna er en del av en internasjonal bevegelse for barns rettigheter i hele verden. Vi jobber i 120 land, og vi jobber i forhold til å sette fokus på barns rettigheter og påpeke rettighetsbrudd, både internasjonalt og nasjonalt. Vi er opptatt av at alle barn er like mye verdt, og at de har de samme rettighetene, og at barn som har flyktet til Norge, det er først og fremst barn. Med akkurat de samme rettighetene, både til, som jeg sa, omsorg og beskyttelse. Vi jobber hver eneste dag i Redd Barna for at barn på flukt skal få de rettighetene de har krav på. Og at de skal få det omsorgstilbudet som de har krav på når de kommer til Norge. I dag så får de ikke det. Og vi må gjøre det vi kan for at barn får den beskyttelsen og den barndommen som de har krav på, både under flukten, men også når de har kommet til Norge. Og derfor er vi glade for at vi setter fokus på dette i dag, sammen med Norsk Barnebokinstitutt, og at vi har fokus på litteraturen, det å virkelig vise fram historiene. Vi hadde derfor invitert forfatterne Taran Bjørnstad, Lars Petter Sveen og Konstanse Ørebekk Nilsen, som alle er aktuelle med bøker om tema barn, eller tema flukt, der barn og unge er hovedpersonene i historiene. Etterpå så vil vi få en samtale med disse forfatterne sammen med Hilde Hagerup for å høre hvordan de har jobbet med disse historiene og hvorfor de har engasjert seg i dette temaet. Men så er det sånn at det er mange som engasjerer seg i dette temaet. Bare det å se her i dag at så mange velger å legge en snøfull... hvilken dag er det i dag egentlig? Tirsdag? her på Kulturhuset sammen med oss for å... lytte til disse historiene. Det sier noe om et engasjement. Og så står jeg her sammen med tre engasjerte ungdommer. Hamid, Amalie og Johanna, som er tre av Redd Barnas ungdomsambassadører. Og dere også skal få lov til å si noe. Ja. Hei alle sammen. Jeg heter Hamid, og jeg er 15 år gammel gutt. Jeg er fra Nesodden. Jeg skal fortelle litt om dere hvordan det er å være barne- og ungdomsambassadør i Redd Barna. Jeg er barne- og ungdomsambassadør for Redd Barna. Samtidig er jeg medlem av Press. Press er en frivillig organisasjon som tilhører til Redd Barna. Jeg ble medlem av Press i 2016. Jeg opplevde svært ulike ting på flukt, så derfor bestemte jeg å hjelpe andre barn
som både på flukt og har det vanskelig. Siden jeg barn- og ungdomsambassadør for Redd Barna, opplevde jeg fine ting og møtte jeg med hyggelige politikerne i Norge. Samtidig lærte jeg om barns rettigheter og barn som på flukt. Og jeg var også nominert til Årets frivillighetspris i 2017. Jeg stolt av min organisasjon Redd Barna. Det ca. 31 millioner barn som på flukt, og de fleste får ikke gå på skole. Jeg veldig opptatt av at alle barn har rett til å gå på skole, og alle barn får et trygt sted å bo. Jeg synes at alle barn må ha like rettigheter i alle land. Det spiller ingen rolle hvor de fra eller hvor de bor. Barn skal få være barn. Hei, jeg heter Amalie, og jeg også en av Redd Barnas ungdomsambassadører. Jeg vil fortelle litt om mitt møte med barn som har flyktet til Norge. For 3 måneder siden så sto jeg på denne scenen da jeg var med å arrangere Redd Barnas årlige barnerettighetsseminar. Med både andre ungdomsambassadører og ungdommer som hadde flyktet fra krig og kommet til Norge. De hadde reist fra familien sin og brått måttet bli voksne med ansvar for seg selv. Det er vanskelig å forestille seg hva som skjer oppe i hodene deres. De har for det første alt som foregår oppe i et vanlig tenåringshode. Men i tillegg har de også en helt forskjellig verden å tenke på, så vi ikke engang kan prøve å forestille oss. En ting jeg synes er veldig viktig er at flyktningbarn burde få seg et trygt og stabilt hjem en gang de kommer til Norge. Den ene gutten jeg møtte hadde byttet mottak 12 ganger på 1 år. Det må endres. Det var ganske overraskende for meg å se hvor glade de klarte å være til tross for alt de har opplevd og gått gjennom. Hver eneste en av dem var super mennesker å få lov til å møte. De smilte og de lo og de tok en vits her og der. Det var kanskje det som gjorde mest inntrykk på meg. At de klarte å ha det gøy og ikke tenke på de vonde tingene de hadde opplevd hele tiden. De ungdommene jeg møtte har flyktet og dermed dratt fra hele livet sitt. Vår oppgave er å ta disse flyktningene godt imot. Ja. Hei, jeg heter Johanne og er, surprise, surprise, også barneambassadør. Og jeg skal snakke litt om det å lese. For det å lese kan være som å flykte fra en verden med krig og konflikt. Men det kan også være som å blottlegge seg for den samme verdenen. Jeg elsker å lese på grunn av begge deler. Vi trenger å forstå verden bedre, og litteraturen er en av mange veier som gjør dette mulig. For verden er full av konflikt. Men det finnes en kur. Solidaritet og medmenneskelighet. Disse refleksjonene skildres av de fleste forfattere gjennom alle tider. Enten det er ved å vise det motsatte, eller å legge denne handlingen diskret i kulissene. For å kunne forstå en problemstilling, må man gå i dybden av den. Da må de som opplever det, selv fortelle om egne erfaringer. Og da blir det med en gang en så grunnleggende selvfølge at vi må bidra. Ikke av sympati, men av solidaritet. For alt vi er, og alt vi vil være, er bare mennesker. Barn, tenåringer og voksne. Det er derfor disse historiene vi skal fortelle og videreformidle er så sentrale. De viser hvordan verden blir presentert for så mange. Dette er ikke fiksjon. Dette skjer nå. Storebror fra boken 1984 er kanskje ikke virkelig, men til gjengjeld er så mange andre og tilsvarende regimer det. Nå. Og det er i nåtid vi kan endre fremtiden. Det er i nåtid vi må vise virkeligheten vi står overfor. Tilgi meg, mamma. Jeg kunne ikke passe på deg. Jeg vet du vil kjemme meg bort. Tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Når jeg husker deg, jeg kan ikke kontrollere meg. Jeg gråter masse og blir lei meg. Tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Tilgi meg. Du fikk ingen smil fra meg. Jeg forstår det er vanskelig for deg å tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Tilgi meg.
Fuck dem som ble grunn til at jeg må forlate deg. Fuck dem som tok smil fra deg og meg. Tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Tilgi meg. Jeg alltid hadde drømmer om at vi hadde det trygt. Når jeg trengte din kjærlighet, jeg forlot deg. Det var ikke så lett. Jeg var eneste sønn, og du var så stolt av meg. Tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Tilgi meg. Tilgi meg, mamma. Skrevet av Hassan. Mor, mor, jeg veldig tørst. Kan du fylle hendene mine med vann? Du har fått mitt hjerte. Jeg har ikke hjerte. Kan jeg få ditt? Igjen blir jeg et barn. Gi meg hendemaling på hendene mine. Det svir i munnen min. Kan jeg få noe søtt? Fort. I livet mitt har jeg revet opp brystet. Kan du ta nål og tråd? Sy i en knapp? Jeg kommer til fjellet. Hjertet mitt blir fylt av sorg. Bassenget i mitt hjerte oversvømmes. Kan jeg få en elv til alle mine tårer? Kan jeg legge hodet mitt i fanget ditt, så du kan trøste meg? Jeg vil sove, men kan ikke sove. Kan du vogge meg i søvn, så jeg kan fly i drømmene? Skrevet av Hekmatullah. Livet mitt har ingen farger. Fortsatt. Skrevet av Farhad. Nå er ferdig. Hei. Er den på? Det funker? Super. Jeg heter Camilla Engeseth og jobber som spesialrådgiver barn på flukt hos Redd Barna. Og jeg skal gi litt bakgrunn og tall og fakta til de historiene og samtaler som vi skal høre her i dag. Som det har blitt sagt, så har barn på flukt de samme rettighetene som alle andre barn. De har rett til å være trygge, til å få omsorg, til å gå på skole, til å få helsehjelp dersom de blir syke, og til å bli hørt og tatt på alvor. Men som vi vet, så er jo det dessverre ofte ikke slik, og å være på flukt er det motsatte som å ha det trygt. Og barn på flukt er ofte redde. De har kanskje mistet foreldrene og føler seg ensom. De får veldig ofte ikke gå på skole, eller helsehjelp når de blir syke, eller hørt og tatt på alvor. Og sånn er det også i Norge av og til. Heller ikke i Norge er vi alltid gode til å ivareta barn på flukt og deres rettigheter. Og spesielt de siste to årene så har vi sett en dramatisk utvikling på noen områder i Norge. Jeg har jobbet med barn på flukt i mange år, og jeg tror faktisk jeg aldri har sett politikk så raskt og så dramatisk få konsekvenser for barn. Jeg skal komme litt tilbake til det, men først litt tall og definisjoner. Som det også har blitt sagt, så er det 65,6 millioner mennesker på flukt i verden. Halvparten av de er barn. De aller fleste som er på flukt i eget land. Det kaller vi ofte internt fordrevne. Det er ca. 48 millioner av de 65 som er på flukt i eget land. Litt over 24 er på flukt i et annet land. En flyktning er i henhold til FNs flyktningkonvensjon definert som en person som har flyktet fra sitt land og har en velbegrunnet frykt for forfølgelse på grunn av rase, religion, nasjonalitet, politisk overbevisning eller medlemskap i en bestemt sosial gruppe, og som ikke er i stand til eller på grunn av slik frykt ikke villig til å påberope seg sitt lands beskyttelse. Flyktninger brukes også ofte om personer som har fått beskyttelse av andre grunner. I Norge gis det beskyttelse og asyl også til personer som står i fare for å bli utsatt for dødsstraff, tortur eller annen umenneskelig eller nedverdigende behandling eller straff ved tilbakevending. De fleste land som mange mennesker flykter fra i dag er land som Afghanistan og Syria i Midtøsten. Over 5 millioner mennesker har flyktet fra Syria. Sør-Sudan og Somalia. Og det er også mange som er på flukt eller internt fordrevne i Colombia. De aller fleste flyktningene, de er som sagt på flukt i eget
eller menneskene på flukt i eget land, eller de har flyktet til land i nærområdene, som Tyrkia, Pakistan, Libanon og Iran. Til sammenligning kommer det ganske få mennesker på flukt til Europa og til Norge. I fjor, i 2017, så kom det ca. 170.000, er det estimert, mennesker på flukt til Europa. Antallet mennesker på flukt som kommer til Norge, det varierer litt år til år. Som sikkert er kjent, så kom det i 2015 ganske mange flere enn det som er vanlig i Norge, sett opp med antallet de andre årene. Da kom det 30.000 mennesker på flukt. En tredjedel av de var barn til Norge. I fjor så kom det betydelig færre til Norge. Da kom det ca. 3.500 i 2017. En av tre, cirka, av de var barn. Så hvorfor kommer det så få? Det er jo fremdeles veldig mange mennesker på flukt. Hovedforklaringen på det er strengere grensekontroller i Europa. Særlig skyldes det to avtaler. En avtale som er inngått mellom EU og Tyrkia, og en avtale som er inngått mellom EU og Libanon. Disse avtalene er rost av mange, fordi at de har stoppet og redusert antallet som kommer til Europa betydelig. Men de har også blitt kraftig redusert av mange. Avtalen med Tyrkia har blitt kritisert for at asylsøkere eller flyktninger blir plassert i interneringsleire i Hellas og returnert til Tyrkia, hvor de lever uten rettigheter og på et minimum. Og i august 2017 så inngikk også EU en avtale med Libya. Og den avtalen ble kritisert for at mennesker blir puttet i leire der forholdet er umenneskelig. Når barn kommer på flukt til Norge, så har de ofte vært på flukt en stund. Ofte i flere måneder, og noen har vært på flukt i flere år. Og så veien har vært for mange lang og farlig. Det er ikke mange lette veier for et menneske på flukt å komme seg til Norge. Det er ikke bare å hoppe på et fly, som oftest. Og ofte trenger man et visum for å komme til Norge, og som en flyktning så får dere visum. Derfor blir veien ofte da lang og vanskelig. Jeg har snakket med mange og møtt mange barn som har vært på flukt. Og de tegningene dere ser her nå, de er laget av barn som har opplevd dette. Typiske ting som går igjen er at de har opplevd å bli skutt på, eller sett andre bli skutt på grenseoverganger. De forteller om å ha lagt stuet bak i bagasjerom på en bil sammen med andre. Og vært veldig redd og hadde vanskeligheter for å puste. Og de forteller om å bli truet på livet av smuglere, menneskesmuglere eller andre. UNICEF i fjor kom rapporten A Deadly Journey for the Children. I den viser de at tre av fire barn som har flyktet veien fra Libya over Middelhavet til Europa, oversettes for vold og overgrep. Denne typen grusomheter forekommer også ofte flere ganger og på flere steder, finner de i rapporten. Forholdet blir sjelden anmeldt, og ettersom overgrepene ifølge UNICEF ofte blir gjort av personer i uniform. UNICEF skriver at seksuell vold skjer systematisk ved grenseovergang og veisperringer. Jeg bare leser kort hvordan en gutt selv fra Afghanistan på 16 år beskriver sin flukt. Ingen vil forlate sitt hjemland, men man må være trygg. Alle trenger mat, men først må man være trygg. Der min familie er, sprenges bomber. De kan dø hver dag når de går ut. Det er opp til Gud, sier de hver gang de går ut døren. Vi måtte padle i båt fra Tyrkia til Hellas. Vi satt i en liten båt for 5-6 stykker. Ingen kunne padle skikkelig. Vi var 12 stykker. En hel familie oppe med barn og barnebarn. Båten gled over på siden, og det kom masse vann inn.
Båten gikk rundt og rundt, og alle skrek til hverandre. Til slutt kom båten frem. Den natten var den vanskeligste i livet mitt. Det var veldig, veldig kaldt. Det var skog. Han smugleren sa at vi bare måtte gå rett frem over fjellet når vi gikk ut av båten, og så skulle det komme en ny smugler. Vi gikk hele natten. Det var skog med torner. Noen sine bukser revnet. Vi fikk masse i hendene. Vi var veldig sliten og måtte sitte og slappe av. Når vi kom fra Hellas til Østerrike, var vi inne i en konteiner. Det var veldig kaldt. Jeg hadde bare sokker og tøysko midt på vinteren. Ingen kunne ligge på gulvet av konteineren, og ingen kunne stå. Det var luft der, men det var kjempekaldt. Man kunne ikke sove inn i den, vi kunne bare sitte. Vi satt i 4 dager og netter. Vi fikk 1 eple en dag. Fikk veldig lite vann. Skulle ikke drite eller tisse inn i konteineren. Når de som sjekket åpnet, skulle det ikke lukte noen ting. Fra Østerrike kom vi inn i et vanlig tog. Det gikk fint, ingen politi. Jeg tok tog til Halden. Jeg var så trøtt og så at politiet kom. De spurte om jeg hadde pass eller noe. Jeg sa nei. Jeg har ingenting. Kom ut med meg, sa de. De kjøpte mat til meg. Norge hadde det snilleste politiet jeg hadde sett. Når barn og unge kommer til Norge på flukt, så forteller de ofte at de først er veldig glad for å komme til Norge. Endelig føler de seg trygge, de kan sove og spise, de kan leke. Og det er mye som er bra i Norge, i hvert fall på papiret. Det er gode rettigheter til grunnskole, det er gode rettigheter til helsehjelp. Men det er også en del som ikke er bra, og som vi i Redd Barna er veldig bekymret for. En ting som barn ofte nevner er at de synes det er vanskelig å bo lenge på asylmottak. Asylmottak er ment som et midlertidig sted, men det er ikke uvanlig at barn bor der i 2 år, og vi kjenner til mange barn som har bodd der veldig mye lengre enn det. Livet på mottak, sier barn, det opplever de ofte er vanskelig. De beskriver at det er veldig mange fremmede der. Det er vanskelig å finne rom til å gjøre lekser, til å leke. Det er preget av lite penger, så gjør det vanskelig å delta på aktiviteter. Og ofte preget av mange flyttinger. Det tyder veldig mange flyttinger. En gutt, 11 år, fra Libanon, sa det slik. Jeg synes det er veldig dårlig for barn å være så lenge i asylmottak. Det ødelegger barna. På grunn av at de føler seg annerledes enn andre barn, vet du. Alt er det noe som stopper dem. Alt er det noe som skyver dem vekk fra andre barn. En annen utfordring vi ser er, og som barna sier, ofte det aller vanskeligste. Det er å leve i uvisshet. Den uvissheten om de får bli i Norge eller ikke. Og frykten for retur. Og det har vi spesielt sett i det siste, rammer veldig hardt enslige mindreårige, barn som har kommet alene på flukt til Norge. Dere har sikkert fått med dere den debatten som har gått i flere måneder om de såkalte oktoberbarna. Veldig kort forklart til de som ikke vet om det. Så det som har skjedd der er at det har blitt gjort en endring i utlendingsloven, der et såkalt rimelighetsvilkåret har blitt tatt ut. Og det betyr at man ikke lenger skal vurdere om det er rimelig for å returnere noen til internflukt i det landet de kom fra. Konsekvensen er at ungdommer som kommer til Norge og som tidligere ville fått beskyttelse i Norge, nå kan returneres til internflukt i det landet de kommer fra, selv om de mangler nettverk og ressurser på det returstedet. Og det har ført til at langt flere enn tidligere nå får midlertidig oppholdsmuligheter, eller det er et slags utsatt avslag til de blir 18 år, og blir returnert når de blir 18. Og det gjelder i all hovedsak ungdommer fra Afghanistan. Og det ser vi og alle som veldig mange som kommer i kontakt med ungdommene har hatt en veldig negativ påvirkning på ungdommene. De sliter veldig med å leve med denne uvissheten og usikkerheten og frykten, ikke minst. Så det har vært flere har utviklet dype depresjoner. Dere har kanskje fått med dere at noen har prøvd å gå selvmord, og veldig mange har forsvunnet fra mottakene.
og en del lever på gaten i Paris. Det var en veldig rask og kort gjennomgang og litt bakgrunn om det vi kommer til å høre mer om gjennom resten av dagen i dag. Jeg vet at det ikke er tid for spørsmål, men jeg er her hele dag eller hele kveld, og det bare kommer bort til meg i pausen eller etterpå, eller ta kontakt med Redd Barna hvis dere har spørsmål. Tusen takk, Camilla. Som jeg sa innledningsvis, og som Camilla også sa, så jobber Redd Barna, og vi mener at vi må gjøre alt det vi kan for at barn får den beskyttelsen og barndommen som de har krav på. Og da snakker vi både under, når de er på flukt, men også når de kommer til Norge. Og det er altså i tråd med FNs barnekonvensjon. FNs barnekonvensjon er noe som er en konvensjon som sier noe om barns rettigheter, og barns rettigheter gjelder alle personer under 18 år. Norge har inkorporert barnekonvensjonen i norsk lov, og den går over alle andre lover. Det er mange måter å engasjere seg i situasjonen for barn på flukt, og Redd Barna jobber mye i forhold til å påvirke politikere. På den måten, når vi påvirker politikere, så bruker vi faktabasert kunnskap som Camilla har presentert nå, og vi bruker historier fra barna som eier erfaringene selv. Det er barna som har opplevd å være på flukt, og barna som lever i Norge som asylsøkere, som kjenner best på kroppen og er de beste ekspertene til å si hvordan det er å leve i den situasjonen og ha den barndommen som de har. De snakker vi med, og så løfter vi fram deres historier til beslutningstakere som kan gjøre noe med situasjonen for disse barna. Redd Barna har også mange frivillige. Redd Barna er en medlemsstyrt organisasjon, og vi har mange frivillige som jobber og har aktiviteter på mottak for barn, og har aktiviteter også for nylig bosatte flyktningfamilier rundt omkring i Norge. Og så er det også andre måter som Redd Barna jobber på, blant annet at man kan engasjere folk flest i kampanjer. Og da vil jeg fortelle om Barndom betyr alt, som var sommerkampanjen til Redd Barna i 2017. Da inviterte vi det norske folk til å dele sine barndomsbilder og sette ord på betydningen av hva barndom betyr. Det skapte et stort engasjement der ute. Folk i hele landet engasjerte seg og viste seg å være ordentlige aktivister på vegne av barn på flukt. Denne boken er spekket full av bilder og historier og tekster som folk, både kjente og ukjente mennesker rundt omkring i Norge, har satt ord på hva barndom betyr for dem. Hvor hashtaggen er «Barndom betyr alt» og «Først og fremst barn». Det som Redd Barna har gjort i denne boken også, er at vi har samlet noen krav til politikerne i Norge og overlevert denne boken, hvor vi har samlet alle disse historiene, og gitt til ulike lokale politikere og ordførere rundt omkring i landet, og vi har overlevert det til alle stortingspolitikerne på Stortinget. Og vi hadde hjelp, vi fikk hjelp av Redd Barnas barne- og ungdomsambassadører til å overlevere denne boken rundt omkring i landet til politikere. Og Hamid og Hilde Hagerup, som kommer fra Nesen, ja, men kommer også fra Norsk Barnebokinstitutt, og er representanten fra Norsk Barnebokinstitutt her i dag. Men dere to er to personer som var med og engasjerte dere i Redd Barnas kampanje i sommer, og bidro. Hvorfor gjorde dere det egentlig? Har dere lyst til å svare på det? Ja. Jeg som sies at det var ganske... Jeg opplevde svært ulike ting på flukt, så jeg bestemte meg å hjelpe andre barn. Og så vi måtte levere boka til politikerne i Norge, for at de skjønner at barns, for at de skjønner barns rettigheter. Mm. Ja. Så
Så fint. Hvorfor ville du engasjere deg, eller hvorfor engasjerte du deg i denne kampanjen, Hilde? Ja, nei, jeg jo enig med Hamid. Altså det å få kunnskap om barns rettigheter, få spredt det til de som skal ta beslutningene, det så viktig. Og jeg tenker jo at det liksom noen ting som helt ufravikelig, noen prinsipper som burde ligge i bånd for alt vi gjør når det gjelder barn og unge. Og det ene at barn barn når de under 18 år. Og det andre handler om at barn på flukt har, som Camilla var inne på, spesielle rettigheter og krav på omsorg. Og da tenker jeg at hvis vi skal få til det, så synes jeg at en sånn, det vi kanskje må gjøre da, øvelser i empati. Og det å forsøke å sette seg inn i hvordan det å være en annen enn oss selv. For jeg tenker at det sånn vi på en måte må møte hva skal jeg si, skepsis og motstand og folk som lurer på, ja, men det egentlig, altså alle disse spørsmålene man kan få, tenker jeg, ja, men hvordan ville du ønske at dine barn skulle bli tatt imot hvis det var de som måtte flykte? Så jeg ble veldig glad da jeg fikk mulighet til å være med på den kampanjen til Redd Barna, og så prøve å være med og bidra til det. Da. Så fint. Og du, Hamid, du var med også og overrakt denne. En ting var at du engasjerte deg i selve kampanjen, men du var også med å overrakke boken til daværende ordfører på Nesodden, ja, men som nå blitt stortingsrepresentant, Nina Sandberg. Ja. Vil du fortelle litt om det? Ja. Det var utrolig fint å møte henne. Hun var kjempesnill. Da jeg skulle levere boka, jeg fortalte henne at hun må kjempe for barns rettigheter. Og hun lovte oss med meg og med Hilda at hun skal kjempe for barns rettigheter. Ja, så fint. Lovte hun også å ta den med videre til sine kollegaer? Ja, hun sa det. Hva tenker dere om at politikere må ta imot denne boken? Har dere noen tanker om det? Vil du si noe? Nei, du kan si noe. Ja, jeg synes det kjempefint. Jeg tenker at det skikkelig viktig. Jeg håper de leser den. Og det regner jeg med at de gjør også. Og det mange fine og sterke historier som jeg tenker at de har veldig godt av å høre. Og du, Hamid, du har bidratt, som sagt, og i tillegg så, når du kom til Norge, var det noen personer som var spesielt viktige for deg da du kom til Norge? Ja, da jeg kom til Norge, jeg bodde på et omsorgssenter på Hadeland, og der, det var mange ansatte som jobbet hos meg. Det var alle utrolig snille og gode og greie med oss, men det var en som heter Tora, hun var spesielt viktig for meg. Så det er noe med det å ha den spesielle voksenpersonen som betyr noe. Det er det veldig mange sier. Ja. Og det hjalp deg også. Ja, det var veldig hjelpsom. Men hva tenker du at folk flest kan gjøre for barn som kommer til Norge, som har vært på flukt og kommer til Norge, for at de skal få det bra når de kommer til Norge? Hva tenker du at folk flest kan gjøre? Barn flykter fra krig og konflikt til Norge. Barn flykter fra krig og konflikt til Norge. Når barn kommer til Norge, barn føler seg ikke så trygt. De føler seg ikke hjelpløse. Og de trenger å trøste og inkludere. At folk må inkludere dem. Vil du si noe, ja, Hilde? Jeg vil gjerne si noe, for jeg så enig i det. For jeg tenker at vi snakker veldig mye om integrering, men det begynner med inkludering. Og det kan virke veldig, veldig svært med så mange folk på flukt, og hva skal jeg gjøre? Men vi må være gode naboer i vårt lokalmiljø der vi bor, og inkludere folk. Og da tenker jeg at den integreringen går mye lettere også, hvis vi begynner der. Vil du si noe mer, Hamid? Nei. Nei? Nei, men du sa også noe om det, hva folk flest også ellers skal bidra med å gjøre. Og i hvert fall det Redd Barna tenker, av den mottakelsen vi også fikk på sommerkampanjen, viser at det er mange, mange, mange folk rundt omkring i Norge som virkelig engasjerer seg også for barn på flukta. Tusen, tusen takk skal dere ha.
Camilla nevnte helt avslutningsvis situasjonen for enslige mindreårige som får midlertidig opphold. En annen kampanje som Redd Barna også har et opprop der vi ber stortingspolitikere om å avskaffe midlertidig opphold for enslige mindreårige i Norge. Det et opprop som fortsatt folk kan stille seg bak hvis man ønsker det. Det også en måte å engasjere seg og bidra som aktivismer i arbeidet i forhold til å sikre situasjonen for barn på flukt i Norge. Det kan man finne på reddbarna.no, på Redd Barna sine sider. Kan man lese mer om det. Det en mulighet. Tusen takk skal dere ha. Og så vil jeg, så skal Johanne komme opp og lese en av tekstene fra boka, som skrevet av en gutt som kom til Norge som en enslig mindreårig. Assalamu alaikum. Hei alle sammen. Og jeg en utrolig gutt, sier læreren min. Her begynner en historie fra en 16 år gammel gutt som brukte barndommen sin på å lete etter trygghet. Jeg kommer fra en stor familie. Da jeg var sammen med familien min i hjemlandet, trodde jeg at jeg var verdens heldigste gutt. Jeg husker godt når vi var på seter sammen med familien min. Vi hadde masse sauer, vi hadde det fint. Jeg hadde en storebror. Vi kranglet, vi lekte sammen, og vi var veldig glade i hverandre. Så en dag kom talibaner til byen vår. De var på hele byen, og alle var så redde. Vi måtte forlate Afghanistan. Vet du hvordan det føles å miste alt på en gang? Vet du hvordan det å være en 12-åring alene i et fremmed land? Det vet jeg godt. Jeg gråt nesten ett år. Jeg var så redd. Jeg savnet hele familien min. Jeg måtte jobbe for å overleve og stå på egne ben. Så skjønte jeg at gråten hjelper ikke, og hvor urettferdig livet Så jeg bestemte meg for ikke å gråte, men gråten fortsatt inni meg. Jeg savner familien min skikkelig mye. Hvis jeg hadde hatt muligheten til å være med familien min, så skulle jeg vært med dem hele tiden min. Fordi familie betyr alt. Jeg hørte at broren min var i Norge. Derfor kom jeg hit med et håp. Et håp om å finne broren min og et trygt liv. Når jeg fant broren min, vi var så glad i hverandre. Vi møttes nesten alle dager, tok kamper sammen. Hvem ble så sterk? Vi jobbet med leksene mine for å lære norsk. Så det klarte jeg. Hvis man sammen med noen som glad i hverandre, vet man ikke hvor fort tiden går. Han var for meg en superhelt, og han det fortsatt. Men nå UDI bestemte at jeg storebror. De tror ikke engang på at vi brødre. De tok en alderstest, så hvorfor kan de ikke ta en DNA-test? Da jeg fikk midlertidig opphold, begynte livet mitt igjen å bli dårlig, og du tenker mye på alt. Vi har hatt det fint, men nå vet vi ikke hva som vil skje. Vet du hvordan det å føle seg utrygg uten familie og uten fremtid? Hver morgen våkner jeg opp i utrygghet, så redd for å bli sendt til Afghanistan og bli drept av Taliban. Jeg tenker på det hver kveld, hver natt, hver dag. Hva skal skje med meg? Så sier jeg, «Ei, kjære Gud, hjelp meg i dette jævla livet. Det blitt så tungt for meg. Det ikke plass til meg i verden lenger. Jeg klarer det ikke lenger, dette livet. Det veldig vanskelig. Jeg føler meg ikke trygg. Tenk deg at du sitter på et mottak. Og du tenker på fremtiden. Hva som skal skje med deg. Du har ikke lov til å delta i noe aktivitet, så du har ingenting å gjøre i Norge. Og du kan ikke reise noe sted, fordi du har midlertidig opphold i Norge. Noen kaller oss lykkejegere, men jeg vil stå på egne ben og vise dere hva jeg kan. Det var ikke mitt valg å forlate hjemlandet og familien min,
Det var de jævla turistene som gjorde at jeg måtte forlate hjemlandet. De tok fra meg barndagene min. De tok fra meg livet mitt. Nå har jeg ikke lyst til å leve mer. I dag er det over 60,3 millioner mennesker på flukt, og halvparten av dem er barn på flukt i et fremmed land. Jeg er en av dem uten familie. Barndommen min forsvant på veien til å finne et trygt sted å bo. Jeg ber dere, tenk på dem, vær så snill. De trenger deres hjelp, tenk på dem. Jeg har håper at ingen skal oppleve det jeg har opplevd. Ta vare på familien. Ta vare på dem de er glad i. Ta vare på hverandre, fordi familie betyr alt. Tårene mine er borte, men inni meg gråter fortsatt. Takk for meg. Det var så varmt at noen dager så syklet jeg bare t-skjorte til skolen. Det var en måned til sommerferie, men det føltes som læreren allerede hadde tatt ferie. Og på skolen skulle vi ha hobbydag. Vi kunne ta med oss hva vi ville i hele verden. Så jeg tok med undulaten min, Sater. Alle snudde seg etter oss da vi gikk gjennom skolegården. Undulaten min og meg. Jeg var den eneste i klassen som hadde med dyr. Til og med læreren hilste på Sater. Og når vi skulle hjem, så ville alle venninnene mine følge meg. Jeg og Sater gikk i midten, og så gikk de ved siden av oss opp. Jeg våknet av at det var noen stemmer i huset. Jeg slo på lyset, og der stod det to menn og så på meg. Jeg løp inn til mamma og pappa. Det er tyver her, husket jeg. Men det var ikke tyver. Det var politiet. Mamma og pappa hadde allerede pakket sakene våre i kofferter. Vi skal tilbake til hjemlandet vårt, sa mamma. Hun prøvde å få det til å høres fint ut. Selv om politiet var her for å tvinge oss ut av landet. Og vi fikk aldri komme tilbake. Jeg hentet fugleburet mitt. Politiet stoppet meg. Jeg måtte la Sater være igjen. Jeg hvisket til han at det kom til å gå bra. Jeg visste at jeg løy. Mamma sa vi skulle bo på et slags hotell, men politibilen stoppet utenfor en bygning med gittergjerde rundt. Om kvelden låste de oss inn på et rom. Jeg får aldri sove når døra er stengt, så jeg ble liggende og lytte. Lytte til mamma og pappa som hvisket til hverandre. Politiet kjørte oss til flyplassen. Inne på flyplassen stod det fem uniformerte menn som ville snakke med pappa. Orket ikke se på. Men så hørte jeg pappa som lo. Vi fikk oppholdstillatelse likevel. Vi ble ikke sendt tilbake. Og vi kan fortsette livene våre. Når vi får et eget sted å bo, skal jeg ha Sater på rommet mitt. Og ingen skal noen gang skille oss igjen. Dette er historien til en jente som er like gammel som meg. Du har kanskje sett henne. På butikken, på skolen, eller i nabolaget. Da jeg spilte Selma i Snøfall, kjente jeg på hvordan det var å være midt mellom allting, ikke ha noe hjem, og lure på hvor man hører til. Hvis jeg møter denne jenta, så skal jeg si hei, spørre hvordan det går med undulaten, og invitere henne med hjem. For barn på flukt er jo tross alt bare barn.
Da skal vi bare fort rigge om. Vil dere komme opp? Sånn, da så vil du sette deg. Sett deg der, du. Det fint. Ja. Sånn, og så skal vi få opp Taran også. Går det bra? Vi er nesten klare. Sånn, flott. Hei. Hei. Da vil jeg ønske velkommen til Taran Bjørnstad og Konstanse Ørbeck Nilsen og Lars Petter Sveen. Som jeg jo mener har skrevet tre av høstens viktigste bøker, jeg syns det. Konstanse, i høst så kom barneboken skal vi se, jeg kan ta den sånn, Fargene som forsvant, som du laget sammen med illustratør Akin Dusakin. Og det er en bildbok for barn om det å være flyktning. Men det er også et eventyr, kan vi si det sånn? Ja. Ja, du er enig i det? Absolutt. Ja. Mm-hmm. Og synsvinkelen, det tilhører en jente som har flyktet fra en krig. Vi vet ikke helt når eller hvor det foregår. Er hun på en måte alle barn? Hun er alle barn. Ja. Og konfliktene kan være over hele verden. Ikke sant? Ja. Mm-hmm. Taran. Din bok «Sommer i Norge», det er en ungdomsroman, den ser sånn ut, om en jente, Noko Kure, som har kommet til Norge fra Eritrea. Ja. Og boken handler om hennes møte med mottaksapparatet, og altså hvordan det er, eller hvordan det kan være, å komme som enslig mindreårig flyktning, eller barn da, hit til Norge, til oss. Og samtidig så vet jeg at du har vært veldig opptatt av å vise fram kompleksiteten i møtene. De som intervjuer og tar imot Noko Kure er også tydelig i din bok, ikke sant? Ja, jeg har vært opptatt av mottaksapparatet som er mennesker. Ja. Vi leser gjerne opp om det som et system. Ja. Men mennesker er jo system, og system er mennesker, så de er også med noe inn i den situasjonen. Mm. Når de møter de fortellingene som vi har hørt om her. Det har vært sagt så mye flott. Og gjenkjennelig for oss som har jobbet med det, tror jeg. Men det er de møtene mellom mottaksapparat og fortelling som jeg også har vært opptatt av. Mm. Ja. Vi skal komme tilbake til det senere. Mm. Også Lars Petter Sveen. Din bok er Fem stjerner. Det er en brutal skildring av Det er en brutal skildring av fem ungdommers flukt fra Somalia mot Europa. Og det er en bok med, også med flere synsvinklinger. Jeg vet ikke om du vil si at den har noen hovedkarakter, eller en hovedkarakter. Det er fem personer som er viktige. Men jeg ble i hvert fall spesielt grepet av historiene til to av jentene. Nemlig Aisha og Alia. Og boken er den første, men det kommer flere, ikke sant? Ja, jeg sitter og jobber med bok to nå. Det blir to bøker. Nemlig. Så den første foregår på reise gjennom Afrika, fra Somalia opp til Libya og Middelhavet. Mens neste bok, som jeg prøver og håper få ferdig til neste kommende høst, vil skildre reisen gjennom Europa mot Norge. Ja, ikke sant. Ja. Også selv om det er en fiksjon, og du kommer ikke med Du kommer kanskje ikke med bastante svar, men du kommer med mulige svar på liksom spørsmålet hvorfor velger noen å ta den båtturen over Middelhavet? Mm. Og svaret, et av svarene på det er jo selvfølgelig at det de reiser fra er så mye verre. Da. Vi skal komme tilbake til det også. Mm. Og det er en roman for voksne. Eller er det det? Jo, jeg forstår at det er en roman for voksne, men jeg liker gjerne Jeg satt pris på selv når jeg var ungdom å lese romaner som jeg kunne strekke meg etter. Mm. Og jeg håper også at det kan være en
roman som ungdom kan lese. Ja, jeg tror absolutt. Velkommen til dere alle tre. Jeg tenkte at altså, vi har altså tre ulike historier og tre ulike forfattere, tre ulike målgrupper. Men dere har alle valgt å skildre barn eller ungdom på flukt. Så jeg tenkte jeg hadde lyst til å spørre dere, hva det med det å være på flukt som gjorde at dere ville forsøke å skrive om det litterært? Kanskje Taran, vil du si noe først om det? Ja, 30 millioner barn på flukt jo ikke mulig å ta inn, egentlig. Men jeg flyttet tilbake fra London til Norge i 2015. Det var da de aller fleste flyktningene kom. Og jeg har alltid skrevet om det som opptar meg, eller berører meg, eller irriterer meg, eller skremmer meg. Og jeg må si at det som skjedde i 2015 gjorde alle ting på en gang. Så det var egentlig utifra en sånn opprørthet, tror jeg, at jeg begynte å nøste og hadde lyst til å... Og det et eller annet med at det var mye, på en måte, mediene handlet mye om skansene, om man skulle ta inn, hvor mye det kostet, det var regnskap på hver asylsøker ville koste oss. Og jeg tenker at hvis man er oppsatt av hvis man er overbevist om hvordan verden henger sammen, så trenger man ikke å skrive skjønnlitteratur. Mm. Det hvis man undrer, og hvis man ønsker å forstå og underliggjøre seg at litteraturen god. Og derfor så synes jeg litteraturen så god for disse fortellingene som dere står og snakker om også. Kunsten har det i seg at den åpner opp og inviterer inn. Mm. Og det trenger vi mer enn noen gang i en sånn situasjon. Mm. Så kunsten rommer det. Mm. Mm. Du sitter jo nikke, Konstanse. Ja, det liksom de harde faktaene, og så det den harde virkeligheten. Mm. For meg så jeg ble veldig opptatt av å utforske hva barna i en sånn situasjon, hvor de vet eller ikke vet, men fornemmer at forandringene der og noe skal skje. Altså det er noen som forbereder seg, et eller annet skal beveges ut fra det stedet hvor de som de har kalt hjemmet sitt. Og jeg ble veldig sånn opptatt av hva det som skjer, og hvordan kan disse barna mobilisere? Altså, og hvordan kan de fortsatt le av og til? Og, altså, hva det med disse heltene, som også de største taperne? Mm. Så for meg ble det veldig alvorlig og viktig å gå inn i og se på. Mm. Hva med deg, Lars-Petter? Hva var grunnen til at du ville skrive om ungdom på flukt? Jeg vet ikke alltid hvor jeg startet når jeg begynner å skrive en roman, men jeg var ferdig med min forrige roman, vinteren 2014. Så dukket en idé opp, for det var da også begynte å dukke veldig masse historier i media om flyktninger. Så jeg begynte mer og mer å fundere på hvem kunne jeg være, hvor kom det fra, hvordan var reisen deres mot Europa. Og til mer og mer jeg leste meg inn i det, til mer jeg satt meg inn i det, til mer begynte å vokse historier i hodet mitt, da, som jeg hadde lyst til å fortelle rundt det store universet som jeg ikke visste noe om. Så jeg begynte å skrive en sånn små... begynte å tenke på en historie som kunne være en historie om mennesker på flukt. Og da, sånn begynte jeg å skrive romanen. Så det var der boka startet. Det var på en måte et forsøk på å forstå mer hvem kunne alle de barna på flukt være. Og prøve å sette et ansikt på de historiene. Og også se om romanen om skjønnlitteraturen, om vi greide å løfte det inn i det litterære. Hva kunne det tilføre som kanskje rapporter, vitneskildringer og artikler ikke kunne tilføre? Da. Mm. Og hva følte du at det å gjøre noe, utforske noe litterært? Nei, det som Taran og Konstanse snakket også om, da, det hva kan måte, kunst gjøre som er annerledes. Jeg tror det kanskje kan gi et annet blikk. For mindre så fikk jeg et annet blikk på veldig masse, også på mitt eget engasjement. Men jeg tror at romanen, jeg er veldig tro på at romanen kan løfte opp kanskje det vante, da, at vi kan se det på en annerledes måte. Og det er kanskje det
kraften i kunst ligger da, når vi får det blikket på det vi tror vi vet alt om, og hvordan det kanskje et blikk kan rykkes litt til siden da. Og sånn var det for meg når jeg skrev, og så håper jeg at at leserne av boka også kan gjøre det, at vi også kan få samme opplevelsen av å lese boka. Mm. Og så er det jo sånn at man som forfatter gjerne får en idé, og så og det, den kan kanskje i hvert fall så for noen da, så kan det kanskje, først er det litt diffust, og så snedres det inn, og så blir man kanskje mer bevisst om hvilken historie man skal fortelle, og for mange så er vel det gjerne knyttet til en karakter, altså en person man skal fortelle en historie om da. Hvem er det som står i dette? Så, og deres hovedkarakterer er det ikke? Klir. Har du hørt det jeg har sagt? Så. Jeg må ha voksen på fanget. På fanget. Ok. Sånn. Jo, jeg sier det at deres hovedkarakterer er jo har liv som er veldig annerledes enn deres liv. Hvordan skapte dere de karakterene, eller hvordan ble de til? Er det noen som har lyst til å svare på det? Kanskje Taran, vil du si noe om det? Nokokure, hvordan dukket hun opp for deg? Altså, Nokokure er et navn som har fulgt meg i mange år. Jeg har faktisk brukt navnet i en annen fortelling en gang også, men okay. Som en biperson. Hvordan hun, altså det er litt som Lars-Erik sier, at man begynner jo med en idé, og så nærmer man seg å bli kjent med en karakter. Så jeg tror ikke jeg hadde noen forståelse om hverken hvem hun var, eller hvordan hun var når jeg startet. Mm. Og jeg hadde heller ikke bestemt meg om kjønn, om hun skulle være en gutt, eller om det skulle være en jente. Så hun har rett og slett blitt til. Jeg har gjort mye research, og faktisk kanskje snakket, i 2015 var det flere gutter som kom enn jenter, så jeg har også snakket veldig mye med unge gutter og disse oktoberbarna, blant annet. Det var fint for meg å gjøre dem til en jente for å få en avstand til alle fortellingene som lå der. Ja. Ofte er det sånn vi forfattere jobber at vi gjør veldig mye research, nesten for å glemme det og legge det bort, og så kan vi begynne å skape. Mm. Og sånn var det for meg med henne, så hun er en litterær karakter som er skapt på basis av mye research, men blitt seg selv i den formen, på et vis, hvis det gir mening. Og hva med deg, Konstanse? Ja, jeg sa en gang at den fortellingen startet vel egentlig med et bilde som jeg så i media, faktisk. Ja. Hvor det sto en far, han sto og så på to barn som badet i et badekar. Og så var alle veggene, alt var borte, det var bombet, alt rundt. Men det var et øyeblikk av en eller annen sånn, de barna utstrålte noe av en glede i øyeblikket, altså det var et eller annet sånn utrolig spesielt magisk. Og da ble den fortellingen, den var der. Plutselig så kjente jeg at ja, det er moren, og det er en jente, og da var det som gjenstod, det var liksom hvordan overlever barn, og barn overlever, tror jeg, via hemmelige venner, gjennom lek, gjennom alt det som vi voksne forlater veldig fort. Og derfor så hadde jeg introdusert også den fuglen som noe veldig viktig. Fordi den representerte mulighetene, klokskapen, og også den tryggheten. Ja, for det er en fugl som er viktig i fortellingen. Ja. Vil du si litt om fuglen? Ja, altså grunnen til at jeg skrev eller fant denne fuglen, det var fordi jeg hadde lest, eller begynt å lese. Jeg skal ikke si at jeg hadde lest, for det er et veldig stort verk, men det var et persisk dikt, Fuglenes samling. Og det er vel han, jeg husker ikke hva han heter nå, men det er en nordmann som har oversatt den fra engelsk. Men fuglenes forsamling, og der var fuglene veldig sentrale. Fuglene var på flukt, men det er en helt annen historie enn dette er. Men da bare så jeg at denne fuglen skal være med. Her er det noe. Fordi det er, fuglen representerer frihet, den representerer ja, alt det som vi kanskje ikke har i oss. Og
Du har jo flere karakterer som viktige, men jeg tenkte kanskje særlig på de to jentene, som i hvert fall jeg ble veldig opptatt av. Hvordan kom du fram til de? Jeg leste veldig mange vitneskildringer når jeg skulle skrive romanen. Jeg hadde lyst til å få et mest mulig innblikk i hvem de menneskene kunne være, hvordan ruta hadde reist, hva de kunne opplevd. Og til mer jeg leste, til mer begynte jeg å dra ut historier som jeg ville selv fortelle videre på, eller fortelle rundt. Og da ble det også fem karakterer som jeg fant frem av. Tre jenter og to gutter. Men for å si det, samtidig som jeg skrev det her, så hadde jeg også så kommet tilbake til det. Men samtidig som jeg skrev det, når jeg begynte å lage karakterene, Isir, Aliyah, og Aisha, og Kadar og Said, så hadde jeg også et sånn veldig ubehag når jeg begynte å skrive boka også. Også litt ubehag å sitte på scener også på en måte. For det jo, jeg har jo skrevet en roman om fem somaliske ungdommer på flukt, mens jeg selv er en privilegiert nordmann. Så kunne sitte i skrivestua og skrive en roman. Så når jeg skapte den romanen der, og jeg tror på at det er mulig, jeg tror på at kunst kan gjøre det, at romanen kan gjøre det, etterpå prøve å skildre det andre, det fremmede, på en måte det som ligger det. Men samtidig så hadde jeg lyst også å løfte fram hvor problematisk det var for meg å på et vis ta deres historie, og på en måte så teker andres historie og gjør det til min roman. Så i romanen så problematiserer jeg det også med en slags bært og brekt grep, der karakteren av og til henvender seg direkte til leseren og sier, og spør hvem er det som forteller, hvem sin historie er det her egentlig, hvem er det som er makt i historien. Så det var på en måte hele en tosidighet når jeg skrev fra karakterene mine. Hva kunne jeg skrive fra, og hva burde jeg skrive fra, og hvor snill det skulle være, sånn der, og mange ganger tenkte jeg at veldig ofte når vi ser, hører om flyktninger i media, så er det ofte en stor flokk. Hvis du snakket om det i sted, Taran, hvor mange det er, hvor mange ulike skjebner det er, så slo det meg at veldig ofte når vi selv tenker vi det på som offer, da, som er noe stakkarslig, noe som er vondt og mulig, og det er jo alt det og masse mer også. Men jeg har lyst til å prøve å skrive frem, for en gang skyld når jeg skriver om ondskap og det som er vondt, da, og på en måte gjør deg som står i det vanskelige, tøffe og roe også, og som tør å stå inn og slå imot. Da. Så Isir og Aliyah spesielt da, er to karakterer som jeg har vært veldig glad i å skrive om, fordi det er så tøffe, fordi det er tørr. Og er nesten brutale da, i sin flukt mot Middelhavet. Jeg synes det var veldig, ja, ikke sant? Jeg synes, veldig interessant det du sier med at du føler at at det var en sånn, altså en litt ubehagelig posisjon å være i, og jeg må innrømme at jeg hadde tenkt å spørre dere om det. Altså, hvordan er det å skrive en bok om flukt og å sitte i Norge? Hvordan har det vært for dere? Taran, vil du si noe? Jeg hadde en veldig sånn genanse når jeg startet, rett og slett. Så jeg var så på jakt etter å finne noe som var felles, noe jeg kunne kjenne på som vi begge kunne dele, da, den karakteren og jeg som forfatter, som for fortelleren. Så i boka mi så har jeg jo plassert henne på et transittmottak som er ruralt, altså som ligger litt på landsbygda i Norge, i nærheten av en stor skog, for å rydde vekk det urbane som hun ikke har hatt tilgang på før, for å lage en likhet mellom oss i forhold til natur. Jeg er veldig glad i natur, veldig glad i å gå i naturen, og det tenkte jeg, det kan vi ha felles. Og så ville jeg finne et mestringsrom for henne. Jeg ønsket jo å gjøre henne til, akkurat som Lars-Erik sier, til en person som taklet noe og skapte seg rom, som vi hører i disse fortellingene også. Og derfor så fant jeg dyr hun kunne møte. Hun kommer fra en familie hvor dyr står veldig sentralt, og det er også felles for oss mennesker, uansett hvor vi kommer fra. Det er forholdet til dyr og forholdet til natur. Det spiller ikke noen rolle hvem vi er og hva vi har og hvor vi kommer fra. Det menneskelige forholdet mellom menneske og dyr og menneske, det er felles, og det samme med natur. Og der fikk jeg en trygghet også i det å fortelle. For da kunne jeg kjenne på veldig mye av det vi har felles. Og det er også noe av det som ligger i litteraturen, da, at du kan gjøre de grepene.
som på en måte åpner opp for gjenkjennelse. Og I det så ligger det jo empati som vi trenger. Ikke sant? Og identifikasjon. Jeg tenker jo at det jo noe, det er lett å tenke liksom, altså, og det lett å ha veldig kort historisk hukommelse. Ja. Men det jo ganske mange I Norge som hvis man graver bare liksom, en generasjon ja. Eller to tilbake, så har man erfaring med å være på flukt. Vi har I hvert fall det I min familie, og veldig mange familier har den erfaring. Så det å liksom kanskje lete etter det allmenn, eller det noe allmenn menneskelig da, dessverre. Men Konstanse, var det noe som du tenkte på, eller hvordan angrep du dette? Jeg kjente jo rent også både fysisk og psykisk at det jo begrensninger I forhold til de som virkelig står midt oppi det, og hvordan skal du gjenskape dette og få barn også voksne til å gjenkjenne og forstå eller jeg får en følelse at dette her dette virkelighet. Men det er litt annerledes med denne boken da, I forhold til deres, fordi at vi har jo et samarbeid, Aken og jeg, og som illustratør så har jo han også utvidet historien gjennom bildene. Og det er veldig spennende. Altså det er veldig spennende. De første tegningene som foreligger, sånn, hvordan ser denne jenta ut? Altså sånn, og jeg kan ikke legge føringer på det. Og når du kjenner at det stemmer av en eller annen grunn, så det akkurat som historien vokser, og det blir... Altså han har jo, bildene til Aken har jo gjort at dette har blitt en bok som ja, den større enn seg selv, altså på en måte, ja. Så, Men hvordan jobbet dere sammen? Hadde du tekst først? Og så, ja da, jeg hadde tekst, og vi har hatt mange utkast og sånn, men Aken har jobbet veldig selvstendig, men de har også snakket om bildene og... Vi har snakket om rekkefølgen, men han har stått helt fritt. Og jeg tror at, eller jeg opplever egentlig at denne gangen, vi har samarbeidet mye, men denne gangen så har du gått utover deg selv på en måte, men innover I deg selv, fordi det mye av din kultur, og det mye du kjenner, mye som det sterkt rett og slett, ved siden av at han veldig god til å, Jeg hadde lyst til å spørre deg, Lars Petter, litt mer om det du snakket om. Det nesten et slags mantra, opplever jeg, som kommer flere ganger, som du sier, du henvender deg direkte til leserne. Allerede helt I starten av boka, så det en mann på båten som sier til Aisha, du vet ingenting om meg. Eller til oss da, til leserne, men via Aisha, du skal ikke være den som forteller min historie, du får ikke lov å gjøre den til din, sier han. Og varianter av dette kommer mange steder I boka. Hvorfor var du så opptatt av hvem det som forteller? Ja, det var litt det som jeg snakket om I sted, men som jeg også... Jeg kom på en måte aldri unna det problemet da, når jeg skrev boka. For nettopp, hvem er det som forteller denne historien her? Og det jo jeg som en norsk forfatter, som privilegiert. Men tenk at det gjør også noe med... Jeg har veldig troa på romanens kraft, da, hva romanen kan gjøre. Både for at jeg opplever selv, men også for at man ser opp igjen historien hvor viktig... kunstet, hvor viktig historie og hvor viktig fortellingen for mennesker spesielt. Hvordan man skaper seg selv om I fortellingen. Hvordan fortellingen kan måtte løfte et menneske opp og ut av en vond hverdag. Men jeg skrev boka, jeg lurte lenge på hvordan kan jeg på en måte problematisere en roman. Hvordan kan jeg problematisere min rolle, min stemme. Så det var noe som jeg og redaktøren min hele tiden satt og måte, ikke kranglet, men diskuterte om igjen hvordan kan vi på en måte få det inn I teksten. Og det var det jeg snakket om I sted, at jeg kom fram. Jeg endte på en slags grep som jeg var veldig inspirert av Bertolt Brecht, da, hans teaterstykke, der skuespilleren plutselig kan henvende seg til publikum midt I stykket for å bryte opp illusjonen. Tror jeg det var kalt fremmedgjøring eller noe sånt.
Noe tilsvarende de har lyst til å gjøre med denne boka her, har lyst til å få leseren til å stusse og si «Oi, hva er det som skjer her?» Her er det på en måte et illusionsbrudd. Her går vi ut av historien, her henvender seg teksten seg plutselig til meg. Mm. For det skjer gang på gang på gang at Aisha, som en av fem hovedkarakterene, at en av bikarakterene plutselig snur seg mot henne og spør om igjen «Hvem er det som forteller historien?» Er det din historie? Hvordan er rettigheten til å bli fortalt på denne måten her? Ja. Det er jo et veldig interessant grep, for det gjør jo noe med selve leseopplevelsen, og det styrer jo oss som leser også til å være bevisst, kanskje på en annen måte at det er fiksjon. Da. Jeg synes det er litt viktig at leseren, ja, i hvert fall i min bok, synes det var viktig at leseren skulle ha det med seg, for det nettopp for å vite at dette er en roman, dette er et skjønnlitterært verk, og det er en annen virkelighet der ute. Den er på en måte... Det som Jan Kjærstad veldig ofte snakker om, at hans romaner skal være en slags speilrom eller noe sånt. Da. Jeg tenker jeg har litt lyst til at mine romaner skal være sammen med den boka her, Fem stjerner. Også. At det på en måte skal være et speil å se verden i. Det er noe annerledes. Noe er likt, noe er... bare ren diktning, fri fantasi, og noe er realisme har, realisme som er basert på virkeligheten. Da. Jeg vil gjerne bake alt det inn i romanen, da, for å vise liksom, at det kan være en måte å fortelle en sånn historie på. For det er også ting her som er basert på at du har gjort grundig research. Så å si, alle historiene, alt i boka er basert på veldig grundig research, og jeg har hatt også fire med somalisk bakgrunn som har lest gjennom manus underveis og til slutt. Mm. For på en måte å se om det stemmer, om det er troverdig, om det kan fungere. Mm. Men det er basert på, sannheten, så er det selvfølgelig noen plasser i romanen der det realistiske må vike for det fantastiske. Og så er det noen plasser i romanen der karakterene kanskje... Hvis det hadde vært en vittneskildring, så ville kanskje karakterene fremstille seg selv i et analys. Da. Som forfatter så hadde jo større sjanse til å gjøre karakterene det snillere eller slemmere, altså smartere, dummere enn det kanskje nødvendigvis ville vært på rett. Da. Men hvordan gikk du frem når du gjorde research? Er det bortsett fra at du hadde lesere i etterkant? Men man blir jo nysgjerrig på det. Ja, nei. Jeg satt i Tanzania og skrev boka. Fordi kona min jobbet der, så jeg bodde 2,5 år i Tanzania, i Dar es Salaam. Så jeg satt der og skrev boka. Så jeg er veldig masse basert meg på rapport, blant annet en rapport fra Redd Barna, for øvrig, som jeg fikk for 2 år siden. Rapporter, artikler, vittneskildringer. Jeg begynte å skrive boka, så var det veldig få bøker om temaet, men det sto veldig masse å finne på nett. Spesielt journalister som hadde intervjuet flyktninger. Så det var masse det de baserte seg på i starten. Men snakket du også med ungdommer som hadde stått i en sånn... Nei, faktisk. Denne boka er skrevet uten at de møtte ungdommer og barn på flukt selv. Det baserte litt fordi at det var vanskelig for dem, men også fordi jeg hadde lyst til å holde den avstanden mellom... Den avstanden som jeg hadde lyst til å skape fra en roman. Da. Jeg ville på en måte være litt... friere til å prøve å dikte meg inn i det som var fremmed for meg. Det oppstod på en måte romanen for meg. Da. Men du hadde lesere i etterkant. Ja. Hvordan var deres reaksjon? Ja, det var det skummeleste av alt. For da tenkte jeg, hvis dette ikke fungerer, så må jeg bare kaste alt. De fikk veldig gode reaksjoner. Det var selvfølgelig ting jeg påpekte, som jeg måtte rette opp i. Mange, mange små ting, og også noen store ting. Noen ting var vi litt uenige om og kranglet litt på. Men jeg fikk... det sterkeste var vel to av dem som selv hadde opplevd noe tilsvarende som sa til romanen at det ble rørt av romanen. Da. At det betydde masse for dem. Og det ga nok med en sånn slags... Det er sånn egocentrisk å si det, men det ga med en slags hjernerustning og kunne gi ut boka. Og vite liksom at i hvert fall de to så hadde boka betydd noe for deg. Går det an å si noe om hva som skjer med karakterene dine videre, eller vil du? Ja, boka startet og sluttet med at jeg krysset Middelhavet.
Så nästa bok ska följa från Lampedusa och genom Europa mot Norge. Så får vi se hur många av de fem som blir med vidare. Vi får se hur långt de kommer, hur de möter. Jag hade en väldigt, det var egentligen en tjock bok på 800 sidor som är delt i två. Så det är gjort i hela höst och nu. Jag har klippt i stycken den bok två och försökt skriva om igen. För det är så otroligt kedligt. Konstigt, det är så kedligt att skriva något när du vet hur det ska han. Så när vi snudde allt på huvudet så får jag vet inte helt själv hur det ändå till slut. Det blir spännande att följa det vidare. Taran, jag hade lyst att spørre dig lite om historien vi berättar om oss själva. Varför är de så viktiga? Det är ju de är ju inte bara viktiga för folk som flyktar, det är viktigt för alla. Jag var sån skritt tillbaka det som man tänker liksom kommer till Norge utan identitetspapper så har de gärna bara med sig en berättelse. Och det som startat researcharbetet för mig eller när jag började att nösta detta här var att det handlade egentligen inte om att ha en alltså den evnen asylsökarens evne till att förmedla en berättelse och förmedla en trovärdig berättelse blev viktigare än det att kunna förmedla en sann berättelse. Det var den ene siden, og så hadde du mottaksapparatet, dette systemet med mennesker som skal ta imot og tolke. Det også deres evne til å ta imot fortellingene og tolke de. Og det skulle rett og slett avgjøre skjebnen til mennesker. Og disse ungdommene som flykter, de jo i den fasen av livet som alle ungdom i når man ungdom. Det den mest revolusjonerende fasen, hvor, den mest formgivende fasen, hvor du hele tiden på jakt etter identiteten din. Så det ene at de skulle formidle en fortelling som skulle være troverdig, men det skulle også være en fortelling de kunne leve med selv. Og i det skjæringspunktet så ligger denne boka da. Og man sier jo at identitet er en narrativ prosess. Det er rett og slett vår fortelling om oss selv som blir den vi er. Og når vi snakker om troverdighet i forhold til det å lese en bok, så blir det dobbelt disse bøkene som handler om flyktningene, da, fordi du skal tro på deres historie, og du skal tro på fortellingen om deres historie. Så hele det dreiningspunktet gjør at jeg synes romanen tar emot hele denne problematikken så bra. Og så til og med titlen til Lars Petter jo en fortelling, det jo et eventyr. Så vi på en måte fortellende vesener hele tiden. Det sånn vi lærer hverandre hvem vi hverandre da. Lærer, forteller om oss selv. Så det dreiningspunktet om hvem vi er spennende for oss alle sammen, og den ekstrem for flyktningene. Og kanskje særlig for de unge flyktningene. Amalie var jo også inne på det når hun snakket i sted om at ungdommer, de både ungdommer, og du sa også det, Taran, at de en slags dobbelt unntakstilstand, var det uttrykket du brukte? Ja, rett og slett. Og samtidig så det ungdommer med latteren og med mote, og det tror jeg det man blir så imponert av, selv når bare man sitter og leser rapporter. Altså, menneskenes evne til å omstille seg og overleve helt unik. Og kanskje særlig barn, som du nevnte. Men det å fortelle en historie som noen skal tro på, er unntakstillstand. Vi andre har jo mer enn nok med å bare bli trodd for dem vi er. Tenk det. Ja. Så har du vært opptatt av de som tar imot Nokokure også, og jeg vet jo at du har gjort research og snakket med folk på mottak, ja. Både på begge sider av bordet. Kan du fortelle litt om det? Det var kanskje det som overrasket meg mest når jeg begynte å nøste dette her. Det var det transparente i mottaksapparatet vårt, rett og slett. Og som ble sagt tidligere her i dag, på papiret så ser det veldig bra ut. Og det veldig bra i profesjonaliteten og den profesjonelle omsorgen og alt som men det jo regler som skal følges. Jeg har vært hos politiets utlendingsenhet og lært hvordan intervjuene foregår der. Jeg har vært hos UD og lært om intervjuene der. Og jeg følte en veldig sånn omsorg for de menneskene som jeg ønsket å behandle de med respekt og omsorg i,
i boka, rett og slett. Men det klart at vi har institutionaliserat en omsorg för människor. Det är den eneste måten på en måte vi känner då i vårt samfunn för att ta emot. Och det är problematiskt och det är vanskligt och det känner de på alla som jobbar i detta varje eneste dag. Så jag syns det blir viktigt för mig att visa hvordan mottagsapparatet är människor och det är människor som har med sina egna historier, sina morgnar, sina kvällar, sina dåliga nätter med dålig sömn in i en situation hvor de möter ett annat människa. Og rundt der er reglene, så det er jo snakk om unntakstilstand. Det er sine krangler til og med, har de med i din bok. Ja. Ja. Du sier at når man kommer som flyktning, eller når du kommer som flyktning, så blir historien om deg tømt, har du sagt en gang vi snakket om dette her. Og det synes jeg var et godt uttrykk. Også, det vet man jo, en gang for mange år siden, så sto jeg selv... på liksom en sånn mottakside av altså det var noen som skulle i en helt annen kontekst da riktig nok men jeg var den som skulle ta imot hjelp fra noen. Og det var veldig vanskelig. Og det er en veldig krevende et krevende sted å være uansett hva slags kontekst som er rundt da. Hvordan kan vi ta imot folk på, og hvordan kan vi ta imot hverandre på en god måte, tenker du? Ja, jeg tenker at det å være i en institusjon for flyktninger er tøft, og det er derfor jeg, som jeg har sagt, at jeg flyttet henne ut, jeg har lagt henne få et handlingsrom og et mestringsrom. Og det er noen sånne grunnpilarer for oss mennesker. Vi må ha mening, vi må være noen. Og det er kanskje det som er det største problemet til de menneskene som er i institusjonene da, og venter. De går jo bare og venter på hva som skal skje. Og de føler at historien er tømt. De har fortalt på en måte alt om seg selv. Det er ikke mulig å gi noe mer. Det er identiteten deres, men det er kanskje ikke identitet de kan leve med selv, eller som de kjenner igjen i seg selv. Så det som ble viktig for meg, og som jeg lærte i den prosessen, det var at jeg la jo denne jenta møte en hest, alle ting, en fjoring som heter Odin, og jeg tenkte jeg måtte finne et navn som vi fleste av oss forbinder med noe helt annet. Ja, ikke sant. Og det er jo det norskeste husdyret vi har. Og hun forteller jo sin egentlige historie til denne hesten. Det er det eneste stedet hun føler hun har. Hun kan være ærlig. Så... Ja, igjen så er det med dobbeltheten og kompleksiteten i fortellingene. Men det å skulle si hvem du er, det er veldig vanskelig. Det kan vi jo prøve alle sammen. Det er vanskelig. Men Odin gir henne et mestringsrom, som du sier. Så det å finne en mening et sted. Vi sier jo at vi er jo relasjonelle. Vi blir noen i relasjon til en annen. Og hun blir noe i relasjon til denne hesten og eieren til hesten etter hvert. Så det var en måte å bygge opp. Det er jo håp. Vi er jo et land som kan mye mer. Vi kan jo ta imot, og vi kan jo gi mestringsrom. Så det, i min bok så tenkte jeg måtte finne et sted hvor det kunne skje, da, uten at det ble søtladent eller at det ble drømmaktig. Men helt reelt, hun trengte et sted hvor hun kunne by på noe. Ja, det er veldig flott gjort, synes jeg. Ja. Konstanse, vi vet jo at barn er opptatt av det som vi voksne er opptatt av. Og det er veldig mange barn som er opptatt av at det er barn på flykt. Hvordan gikk du og Aken til saken fram for å finne en måte å fortelle historien på for ganske små barn? Ja, jeg kan jo bare snakke for meg selv egentlig, i hvert fall fullt ut, og for meg så var det viktig å ta i bruk dette med magi. Så det å trekke inn fuglen som en beskytter, og en hjelper og en trøster, og en som ga muligheten til å se ting, det var viktig. Men så var det også veldig, veldig viktig det med regnbuen. Fordi det er ikke en klisjé i barns liv. Det er rett og slett der skatten og muligheten er. Det er vi som gjør dem til noe som er kunstig og rart. Men jeg tror de aller fleste voksne også i dag, når de ser en regnbue, så stopper vi opp. Så det var først og fremst det der med å bringe inn barns magiske tiltrekning, eller tiltrekning til det magiske, som var veldig viktig å...
og utforske i den situasjonen hvor hun var med moren. De ventet på bombeflyene om natten, og moren fortalte historien om fuglen som kom ned og gjemte eller skjulte de. Og når moren sovnet, det kan vi gjøre senere, men da skjer det jo noe. Og det sånn veldig typisk for barn at de går inn i en annen verden enn det vi, eller vi som forfattere gjør kanskje det, på en måte mer, ja, går inn i den fortellende verden. Jeg tenker at den debatten som er nå om folk på flukt og altså, som vi har i Norge, det jo en del også mener at den på vei i feil retning og har vært det en stund. Hva tenker du at litteraturen kan gjøre i et sånt klima som vi i nå? Jeg tror, og jeg veldig overbevist om at historien som vi alle mennesker, vi bærer på en historie alle sammen. Om vi her i Norge, om vi tar imot mennesker fra andre land. Vi bærer en historie, den vår, og vi ønsker å vise den, og vi ønsker å ikke vise den. Men i det kryssningspunktet der så ønsker vi at en mening skal, mening i vårt liv skal skje. Og derfor så mener jeg at historien, sånne store historier, små historier og din historie, at det blir en forlengelse av tall, nøkterne tall og begrensninger og hva vi kan og ikke kan. Jeg for min del veldig inspirert av hvordan politikerne, de aller fleste, hvordan de begrenser og får oss til å se på dette her som et problem mer enn at det mennesker. Det kunne like gjerne være oss. Og vi jo egentlig på flukt vi også, i oss selv. Vi ser det ikke, men og vi veldig på flukt når vi ikke kan ta imot mennesker som fysisk sett kommer og på flukt. Da vi i hvert fall ikke tro med oss selv. Så, ja. Nei, ja, de inspirerer meg så lenge de gjør det motsatte. Ok, de burde. Ja. Så får du lyst til å... Ja, skrive om det, ja. Jeg vet at du har snakket med barn om boka di. Ja. Hvordan har det vært? Hva slags spørsmål fikk du? Hvordan tok de imot det? Ja, altså, de tør jo å snakke om ting som ikke voksne snakker om. Fordi de har ikke det filteret. Og jeg har jo vært på skoler, også på en skole med flerkulturelle barn, bakgrunn. Og altså, de føler seg hjemme. Dette er en bok som blir her snakker vi om livene deres, om ikke det akkurat sånn det som de har opplevd det. Så det noe de kjenner igjen, og altså de har en oppmerksomhet og en tilstedeværelse som helt spesiell. Så jeg føler jo når jeg kommer ut fra disse klasserommene, så føler jeg at det jeg som har fått noe veldig viktig. For man tror jo, eller man kan tro at det skal være, at hvis det et vanskelig tema, så bør man helst, altså som voksen, så vil man kanskje ikke ta i det, men for barn og for barn som har opplevd historier som, eller ting som ligner på dette, så det kanskje motsatt at nettopp det å bli sett? Eller... Ja, om det ikke, og jeg tror mange av de jo så traumatiserte at de mangler ordene, men bare at noen antyder det, og jeg sier ikke at jeg i nærheten av å forstå hva det vil si å være på flukt og være i den situasjonen de barna har vært og i. Men at noen kan prøve å lage en historie og nærme seg dem på en måte, det tror jeg om ikke det nok, så det i hvert fall en begynnelse. Og en viktig begynnelse. Det tror jeg også. Ja. Jeg lurte på, Konstanz, om du kunne lese litt. Vi skal få se noen bilder, for nå har vi snakket mye om bildene til Akundesaken, men vi skal også få se noen av dem. Ja. Og du skal lese litt fra begynnelsen av boka. Det kan jeg gjøre. Det er så kaldt her. Mor legger armene sine rundt meg. Vannet renner ned langs veggene. Lager store dammer på gulvet. Vi finner plassen vår der det fremdeles tørt.
jeg krøller meg sammen. Lytter til stemmen hennes som visker til meg i mørket. Fortell om fuglen, sier jeg lavt. Da forteller hun om den store fuglen. Den som kommer fra fjellene når det blir kveld og brer vingene sine over huset vårt for å skjule oss mot alle farene. Når vi sover, mens vi venter. Jeg kjenner varmen fra fjernet, varmen fra mor. Hører stemmen hennes som nynner lavt, sangen om byen vår, om broene til alt som nå er borte. Vi venter på flyene som nærmer seg, på bombene som faller, husene som raser sammen, og gatene som ikke lenger er gater, bare store, dype hull som vi ikke kan komme forbi. Snart er alt over, hvisker mor, og alt blir som før. Men hvordan kan det bli som før? Jeg lytter til stemmen hennes til jeg sovner. Når jeg våkner, er det hun som sover. Det er jeg som hopper over den, kanskje? Nei. Får du ikke sove? Den store fuglen ser på meg. Øynene skinner som fine lykter gjennom mørket. Nei, jeg drømte at huset vårt ble ødelagt, sier jeg, og at vi måtte dra. Fuglen samler vingene tettere rundt meg. Har du glemt alt? Spør den. Hva mener du, sier jeg. Alt det fine som var før? Jeg lukker øynene. Prøver å se for meg alt som var før, og alle fargene. Men jeg kan ikke se dem lenger. Alt er bare mørke. Har det stoppet, eller? Nei, det er riktig. Ja. Det er tidlig morgen. Byen sover fremdeles. Fuglen ser på meg. Du står i vinduet og venter. Snart fylles luften av lyder og lys. Du har den nye kjolen din på deg. Jeg prøver å huske. Prøver å se. Det er noe som vokser fram fra mørket. Den var rød, sier jeg, og smiler. Det er faren min jeg venter på. Snart ser jeg ansiktet hans. Munnen som smiler, hånden som vinker. Vi går gjennom gatene. Faren min holder meg i hånden. Nå stanser han og peker. Morgenlyset farger himmelen. Vi står stille og ser. Til fargene blir til lys, så smiler vi til hverandre og går videre. Tusen takk, Konstanze. Og jeg glad for at vi fikk se bildene til Aken også. De helt nydelige. Ja. Taran, du skal få et spørsmål av meg som veldig vanskelig og som jeg ikke har noe svar på. Men som jeg går og grunner og tenker en del på. Og det jeg lurer på, har du tenkt noe rundt dette? Har forfattere i større grad en plikt til å fortelle de vanskelige historiene? Eller til å engasjere oss, da, har vi en større grad enn plikt. Hvis du tar plass og kommer med en bok, så må du engasjere, tror jeg. Det må man må forsøke å formidle noe som engasjerer og berører og underliggjør, tror jeg, må være vår oppgave. Så nei, jeg tror ikke vi har en plikt, det er kanskje det der, jeg har et litt sånn religiøst nærmest forhold til det å få en idé. Man får en idé, og så begynner man å jobbe med den ideen, og det er en idé man skal legge seg med hver kveld og stå opp med hver morgen, og hvis man kjenner at den er sterk nok, så jobber man videre med den. Og for meg så var dette en idé som kom og som var sterk, og så prøver man, og så samler man, og så jobber man videre med det. Og da tror jeg i hvert fall vår plikt er å være tro og ærlig i forhold til det arbeidet man gjør, og i forhold til det man mener er fortellingen. Da. Mm. Det er mye sannhetskrav når man skal formidle fortellinger. Ikke sannhet at det må ha hendt med noen, men det må være en sannhet i fortellingen.
Men vi har, altså jeg kan ikke si at man har en plikt til å fortelle om mennesker på flukt, men det preger vår tid. Så hvis man, jeg synes det veldig godt å se at det har avspeilet seg I litteraturen hos oss, og også I noen andre veldig gode bøker som kommet. Mm. Jeg vil også gjerne be deg om å lese litt, ja. Kan du lese fra, litt fra boka di? Ja. Sommer I Norge. Det jo mye flukt I denne boken også, men jeg tror rett og slett jeg har lyst til å lese om... Jeg starter boken med tre forskjellige blikk på denne personen som kommet til Norge. Og det ene blikket en kvinne på kanskje min alder som ser dette mennesket og blir berørt av det, men har ikke tid. Har mye I livet som man skal fylle og gjøre, men lar seg berøre og forteller det til en annen hvor vondt hun får. Av det hun ser, som en typisk reaksjon for oss. Og så det en annen hvor det noen gutter som ser henne og gir henne noen penger som egentlig de skulle ha til lunsj. Det litt sånn vårt overskudd at vi har noe å by på. Det kan være lett. Og så har vi den siste som kanskje vår estetiske tiltrekning av det grusomme. Når vi deler bilder på Facebook av barn som skylt I land på en strand. Altså hva det som gjør at vi så lett deler det, så lett lar oss... Det nesten estetikken som vi blir dratt mot også I det grusomme. Så jeg tror jeg skal lese det blikket. Mannen I skinnjakke skynder seg gjennom hallen mens han kaster et blikk på det store uret montert rett under taket på kortveggen. Det enda 11 minutter til toget hans går. Han konkluderer fort med at han rekker innom kiosken for en kaffe før han går ned til plattformen. Han snur og går til høyre ved trappen. På venstre side passerer han to sikkerhetsvakter. I det han runder hjørnet mot kiosken får han øye på jenta. Hun ligger på siden med ryggen mot veggen og med begge hendene samlet flatt under kinnet. Hun har trukket knærne opp foran seg. Og det noe sårbart og skjørt ved henne som får han til å stoppe. Han ser kontrastene til den lysende reklamen over henne, huden mot det grå gulvet, mykheten I ansiktet mot den harde betongen. Det en brutal, men en vakker komposisjon. Han trekker fotoapparatet opp av baggen og får samtidig øye på seddelen mellom fingrene hennes. Det går et rush av iver gjennom ham. Han synes det et så fantastisk motiv, tenker at det noe nærmest religiøst ved måten hun holder hendene om seddelen. Som om hun takker Herren for den lille formuen. Som om hun hvilet I trygghet på de 100 norske kronene. Han bøyer seg ned foran henne og skyter raskt noen bilder. Lar gulvet danne forgrunnen. Retter seg opp og går litt til siden, slik at han blir stående bak henne. Nettet ved siden av henne virker forstyrrende. Han skyver det ut fra bildeflaten med foten, senker kamera og trykker. Titter fort på displayet og tar raskt noen fler, men denne gangen holder han kamera enda lavere. Det virkningsfullt. Fotbladene I forgrunnen blir forstørret, og jenta virker enda mindre og sårbar. Det bare så vidt man skymter hodet og hendene hennes. Han sukker fornøyd. Tenker at bildet kommer til å gå rett inn. Det illustrerer på en måte hele situasjonen akkurat nå. Takk. Ja. Takk for det. Og Lars Petter, hva håper du for Aisha og hennes venner I det virkelige livet når de kommer til Norge? Hvordan skal vi ta dem imot når de kommer hit? Jeg håper vi kan ta imot det så godt vi greier. Jeg tror det utfordringer for deg, det utfordringer til å ta imot. Jeg tror det veldig, jeg blir glad når jeg ser når ting fungerer. Når lokalsamfunn får integreringen til å fungere. Ja, jeg kan håpe på at det skal fungere bra, og at politikerne og kommunene legger så godt rette til det som det kan bli gjort. Da. Jeg har også lyst til å be deg om å lese. Ja. Fra 5 stjerner. Jeg tenkte jeg skulle lese fra åpningen av boka. Det en prolog som egentlig slutten av romanen, når de prøver å krysse Middelhavet. Nå står jeg.
Det har begynt å blåse opp. En bølge slår over ripa. Aisha hører noe som dunker. Hørte du det? Spør hun. Det et eller annet som banker. Aliyah svarer ikke. Kanskje havet levende, sier Aisha. Kanskje det prøver å bære oss fram. Aliyah sier ingenting. Nikker bare, og Aisha held fram der hun var før hun hørte lyden. Flere ganger har jeg trodd det var over, sier hun. Andre ganger trodde jeg alt ville gå bra, og at ingen ville legge merke til noe om vi bare kom oss over havet. Det ikke slik, sier Aliyah. Det du ber vil ikke forsvinne. Aisha ser vekk, prøver å samle tankene, snur seg tilbake. Vær så snill, Aliyah, jeg ber deg, ikke fortell det til de andre. Aliyah holder blikket henne, åpner munnen og skal til å si noe, men mannen som sitter nær deg bryter henne av. Hva snakker du om, sier han. Aisha bøyer hodet. Ingenting, sier hun. Ingenting, spør mannen og ser på Aisha. Ingenting, sier hun igjen. Fint, for om det ingenting, ikke snakk om det, sier han. Ikke snakk mer om sjøen. Ikke snakk om det som banker. Ikke snakk om vinden. Ikke om dette vraket vi sitter. Du vet ingenting om meg. Du skal ikke være den som forteller min historie. Du får ikke lov å gjøre den til de. Så ikke snakk om det. Ikke om sjøen. Ikke om det som banker. Ikke om noe som helst. Slik. Nå det sagt. Ikke en gang til. Aisha tenker at mannen sprø. Hun prøver å ikke bry seg om han. Med det samme det noe som igjen slår i båten. Et tungt dunk fra inn under siden. Der, sier mannen. Hørte du det, sier han. Det deg, de kaller på oss. Ikke snakk mer. Aisha har prøvd å holde styr på tida. Hun har prøvd å telle minutter, timene, men hun glemmer seg. Aliyahs ord surrer rundt i hodet, og det smerter i ryggen. Det kjennes av og til som hun har kramp i underlivet. Hun lurer på om hun har tisset på seg, eller om hun blør. Hun vil ikke vite. Vil ikke vite, stirrer bare ut på sjøen. Han urolig. Han reiser seg, bikker, blir borte, reiser seg på nytt. Samme mønstre, alt reiser seg. Alt blir borte. Takk. Tusen takk. Taran Bjørnstad og Konstanze Ørbeck Nilsen og Lars Petter Sveen, tusen takk for at dere ville komme og snakke om fortellinger på flukt, og tusen takk for de viktige bøkene deres. Takk. Takk. Ja, takk. Dere kom og hørte på. Da avslutter vi denne kvelden med kveldens siste film, og den med Don Martin. Jeg husker at jeg sjekket telefonen hele tiden for å se om mamma hadde sendt melding. Skjermen var bare svart. Jeg ventet en minutt og sjekket igjen, fortsatt svart. Ingen som kunne nå meg der likevel. Jeg flyttet telefonen fra den ene hånda til den andre og tilbake igjen. Fikk enda et minutt til å gå. Jeg måtte stå stille hvis jeg skulle beholde plassen min.
Det regler I kø. Hvis du forlater køen, det ikke sikkert du får komme tilbake igjen. I køen ved siden av meg var det en dame som ikke fikk tilbake plassen sin, selv om hun tryglet og ba, veiva med ærmene. Til slutt ga hun opp og gikk helt tilbake igjen. Jeg fulgte henne med øynene til hun bare var en liten prikk I mengden. Jeg hadde stått I kø I 5 dager for å få tillatelsen til å dra fra Hellas. Hun måtte bare begynne på nytt igjen. Gutten foran meg var 15 år og reiste alene han også. Jeg husker han snudde seg og fortalte om hvordan han måtte løpe fra det tyrkiske grensepolitiet. Jeg viste han hvordan en kule hadde sneia hodet mitt da de skjøt etter oss. Vi begynte å prate om fotball, om å reise til Norge eller Tyskland. Og etter hvert ble vi venner. Med en venn I køen ble ting lettere. Man kunne gå på do uten å være redd for å miste plassen sin. Tiden gikk fortere, men lukta fra søppelhaugen gjorde at jeg aldri glemte hvor vi var. Vi fikk tillatelse begge to. Det var bare et ark, men endelig kunne vi reise videre, gå mot stranda. Men I strømmen av mennesker så mistet jeg han, og jeg måtte stille meg I en ny kø alene. Og så enda en. Og så enda en. Hele veien til Norge Europa en lang kø. Her I Norge så jeg trygg. Jeg liker skolen, og 4 ganger I uka spiller jeg fotball. Tenker at når jeg blir voksen, så kanskje jeg kan bli pilot, eller fotballspiller, eller journalist, eller kanskje til og med en kjent rapper. Jeg tenker at det å dra fra mamma, all usikkerheten og savnet, kanskje ikke var forgjeves. Jeg trygg, men jeg kan ikke slappe av. For alt avhenger av at jeg får oppholdstillatelse. Får jeg ikke det, så blir jeg sendt tilbake til krigen I Afghanistan. Jeg må bare vente litt. For det regler I kø. Dette historien til en 17 år gammel gutt fra Afghanistan, som jeg har fått fortelle videre. Kjære 17 år gamle gutt. Når jeg forteller det her, så prøver jeg å kjenne på følelsen av hvordan det å være så redd som du har vært. Å våkne opp hver morgen, alene. Følelsen av å være alene I et fremmed land, uten familie, uten trygghet, uten alt som du har etterlatt. Jeg vil at denne gutten skal være trygg og bli tatt vare på, sånn som mine barn. Og når jeg møter han, skal jeg se på han og si, jeg heier på deg. For barn på flukt først og fremst barn.